Patrick Hjelmseth gjorde sin første 90 minutter for Sarpsborg fotball da det ble 2-2 mot Stabæk. Hva din opplevelse av gårsdagens match? Nei, jeg synes det var en grei kamp. Klart bedre andre gang. Jeg synes vi på en måte klarer å samle oss litt mer I andre gangen enn det vi gjør I første. Da. Så, men det får skrudd opp et par hakk til nå imot sesongstart, så tenker jeg det blir bra. Jeg. For din egen del, du har vært med god stund og trenet først, og så ble det overgang. Ja, hvordan trives du I Sarpsborg fotball? Nei, jeg trives veldig godt. Jeg tror det beste valget jeg har tatt så langt I karrieren. Så det en fantastisk fin gjeng, og så det kjekt å få reise på tur med laget såpass tidlig. Da. Og få vært litt mer med bare grupper, så det for min del så veldig positiv. Mm. Din egen innsats mot tippeligalaget Stabæk, da. Hvordan vil du evaluere deg selv? Nei, jeg synes det gikk greit. Jeg har en del å gå på, selvfølgelig. Det alltid noe å forbedre. Få spissa formen litt til nå imot første seriekamp, så tenker jeg det blir bra.